Liv utenfor London også? Det faktisk det, og det handler om fotball. Mange lurte på hvem som skulle score for Tromsø I år, men halvveis I sesongen nyinnkjøpte Zdenek Ondrasek I ferd med å bli hetest I Eliteserien. I kveld reddet han guttene fra tap. På desperat leting etter en ny Tromsø-toppskårer. Vel, det måtte Per Mathias Høgmo etter at Moss og Rushfeldt ble borte fra I fjor. Men de fant ham I Zdenek Ondrasek. Important is Tromsø, we win every match. Men guttene gjorde ikke det I kveld. Daniel Fredheim Holm sender Rosenborg I ledelsen. Tromsø presser på for utligning I andre omgang, men det sitter ikke helt. Publikum på Alfheim likevel vant til å se en mann score. Et fantastisk angrep som ender med Ondrasjeks femte strake scoring på Alfheim. Ni totalt gjør ham til en kandidat til årets toppskårer I Eliteserien. Ja, det han definitivt. Han fortsatt så mye å gå på, men vi ser fremgang fra uke til uke, og det veldig gledelig at vi har truffet så godt med det kjøpet vårt. Ingen andre klarte å score I kveld, I alle fall ikke som påvirket resultatet, men det var en på Alfheim som viste muskler. Ondrasek har staket ut høstkursen. 15 is good, 20 is fantastic, ja. Hønefoss fortsetter å imponere på hjemmebane. I dag kom Haugesund på besøk, og rogalendingene fikk det ikke lett. Haugesund med I medaljekampen, men bør vinne for å henge med videre. De kan bare stå og se på at Alexander Groven skårer sitt første eliteseriemål på denne måten, og hjemmelaget leder 1-0. Utligningen kommer like før pause. På rett plass til rett tid Geir Ludvig Fevang. Like etter pause roter Hønefoss forsvaret det til. Nikola Djordic snapper ballen, kaster seg etter den og skårer sitt 10. Mål for sesongen. 2-1 til Haugesund. Hønefoss-trener Leif Gunnar Smerud maner til slutspurt, og det fungerer. Den som til slutt rager høyst I feltet Christian Ørn Sigurdsson, og nå har Hønefoss utlignet. Og bare 6 minutter senere snuoperasjonen et faktum. Haugesund-keeper Per Morten Kristiansen henger ikke med, og Heiner Mora skårer kampens siste mål. Hønefoss vinner 3-2 til treneres begeistring. Det en fantastisk innsats, og det sier mye om den gjengen her. De gir seg aldri, og dette imponerende. Nå skal vi være litt fornøyd. Jeg trodde vi skulle klare å ride av, men vi gjør litt for mye feil nå, og vi klarer ikke å sette den siste spikeren I kisto, og da lever kampen helt ut. Og egentlig ikke ufortjent heller at Hønefoss vinner til slutt. I Stavanger var det skikkelig Rogalands oppgjør. Viking tok imot Sandnes Ulf, og I kveld var storebror sterkest. Dette var en kveld der det meste skulle handle om Viking. Først ut til å vise seg fram Berisha, Veton Berisha, som skårer I sin tredje kamp på rad. Så vil Trond Erik Bertelsen vise seg fram. Han bommer, men det gjør ikke Vidar Nisha. 2-0 til pause. Et skadepreget Sandnes Ulf ledes an av Tommy Høyland, som prøver å overliste Rune Almenning Jarstein, men som mislykkes. For I dag har de ingenting å stille opp med I møte med storebror Viking. Jan-Erik Døland Le prøver også på et langskudd. Han bommer ikke. 90 minutter spilt, og Håkon Skogseid ikke I offside. Sandnes Ulf ydmykes. Enda litt til, for på overtid dukker Christian Landu Landu opp. Viking stopper ikke før det står 5-0, og Sandnes Ulf knust. Det aldri kjekt å tape, og spesielt ikke 5-0 mot Viking. Vi har mange mann ute med skade og suspensjoner, så vi visste vi kom til å få det tøft, men 5-0 det for mye, for det ikke kjekt å være Sandsol-spiller I dag, det det ikke. De må ikke tenne lunter hvis de ikke takler smellet. Så nå vi veldig godt fornøyd. Ålesund kjørte over Stabæk og vant enkelt 3-1, men Kjetil Rekdal var alt annet enn fornøyd. Her feirer Ålesund seier over Stabæk, men noen minutter senere kommer faktisk en ganske skuffet Kjetil Rekdal, fordi... Første gangen gremmer jeg meg over. Og... Det var mange slitne hud og bein, ingen unnskyldning. Og... Vi skulle gjerne vært høyere opp. Men også Stabæks keeper Mande Sayoba skulle nok ønske ting var annerledes. Tar seg litt I kneet, legger seg ned, før han bæres ut etter 8 minutter. Jan Kjell Larsen kommet inn, men sjanseløs når Daniel Arnefjord nikker Ålesund I føringen. Men når forsvarsspillet ser slik ut på overtid av første omgang, kan Frank Bolli utligne.
Rekdal ikke fornøyd. Etter drøye timen setter han inn en som har troen. Også på seg selv. For Tremaine Stewart gjør alt på egen hånd noen minutter senere. Og hamrer ballen I krysset. Jamaikaneren får Stabæk-spillerne til å se ut som de har vært på danskebåten. Color Line stadion I alle fall fornøyd. Fredrik Ulvestad setter inn siste mål på straffe I det som blir en 3-1-seier. Rekdal har forklaringen. Bedre I andre gang, det ble litt harde tak I pausa. Varslampene har for alvor begynt å blinke I Sogndal. I dag måtte Ulrik Flo ta mest skyld for tapet for Odd Grenland. Her går Ulrik Flo I garderoben. Vel vitende om at denne corneren ble den avgjørende situasjonen I Sogndal. Det vanskelig å se hva som skjer før det røde kortet kommer opp, men ser du nøye på reprisen ser man tydelig viljehensen fra Flo. En tro kopi av Luis Suárez fra VM I Sør-Afrika. Refleks, instinkt, så gjorde at jeg behev opp armen der. Jeg hadde tenkt gjennom konsekvenserne, jeg hadde aldri gjort det, men det skjedde så fort, og den traff jo meg nesten I armen, men jeg tar jo den ut av kroppen, så det røde kortet jo helt greit. Skiens nye wonderboy, Torgeir Børven, setter inn sitt 8. Mål I årets sesong. Like før slutt kunne Sogndal kapret et poeng. Odds trenerteam I hvert fall strålende fornøyd med å reise hjem til Skien med 3. Ja, dette da resultatene som vi har sett. Hønefoss Haugesund 3-2, Sogndal Odd Grenland 0-1, Viking Sandnes Ulf 5-0, Ålesund Stabæk 3-1 og Tromsø Rosenborg 1-1. Dermed ser tabellen slik ut. Strømsgodset topper med 38 poeng foran Molde og Rosenborg. Nederst sliter Fredrikstad og Stabæk, og Sandnes Ulf på kvalikplass.